Vi må ikke bli skyldig i den feilaktige analysen at de som karakteriserer andre mennesker som aper eller sammenligner andre med kreftsvulster og gift, er menneskelige monstre som bare fortjener hån og nedvurdering. Hatmennesker av alle kategorier er ikke født sånn. Hatet kan ha mange årsaker, politiske, sosiale og kulturelle, og det er slett ikke overrasket når slikt hat vokser i et samfunn som heterogeniseres raskt. Historien viser tusenvis av eksempler på polarisering mellom menneskegrupper som ikke sjelden har ført til konflikter og kriger. I et demokrati som det norske kan vi få økende konfliktnivå, flere hatere og et forsterket trusselbilde. Det er likevel virkningen på folk flest som er avgjørende, og folk flest er slett ikke i ekkokammerne eller på avisenes kommentarfelt. Derfor er det viktig at den seriøse debatten, som er tilgjengelig for de fleste, er emneorientert og ikke personorientert, og at den ikke er preget av overdrivelser fra høyresiden og bortforklaringer fra venstresiden. Og fremfor alt at debatten ikke blir styrt av en elite som helst ikke vil ha noen debatt, slik forholdene er i Sverige. Feministkonferansen i Sverige er et eksempel på at hat for den gode saks og høyere hensikts skyld anses for å være helt i sin orden. Eksempel på at de som har kontroll, den selvbestaltede eliten, har definert hva som skal debatteres, og fremfor alt hvem som skal få delta i debatten. Men så er vel hatefull buing til den norske likestillingsministeren berettiget og rettferdiggjort i likestillingens navn. Det er nesten utrolig at disse menneskene ikke ser bjelken i sitt eget øye. Mye mer betenkelig egentlig enn at Sverigedemokraterna eksisterer. For mens Sverigedemokraterna i alle fall delvis er et uttrykk for ganske mange vanlige arbeidsfolks opprør mot elite og autoriteter, er feministenes adferd et uttrykk for nettopp en elitetenkning. Med klare angivelser på hva som er korrekte handlinger, korrekte ytringer, korrekte meninger og endatil korrekte tanker. Derfor er den hatefulle buingen i Sverige uttrykk for en fullstendig uakseptabel meningsterror i et samfunn som påberoper seg å slå ring om menneskerettighetene. Alle som har strev av empatisk legning burde vite hvor nedverdigende det er å bli buet til i en større forsamling. Men så er ikke empati den ytterste venstresidens sterkeste side. Selv om den påberoper seg, og har alltid påberopt seg, akkurat det. Det beror på hvem det dreier seg om.